City i Bergen. Så hyggelig å se at mange kunne komme. Og hjertelig velkommen til dere som følger med oss fra Barcode og i de tusen hjem. Og hjertelig velkommen til fotografmester Hans-Jørgen Bruun, som vi har med oss i dag. Og han er ikke så veldig god på selvskryt. Han er mye bedre på bilder. Så jeg tenkte jeg skulle skryte litt av han og om han. Han har holdt på i over 50 år med portrettfotografi. Det begynner å bli anselig mengde bilder etter hvert, med over 45.000 bilder. Nei, 45.000 fotograferinger er vel riktig å si, og over 3 millioner negativer i arkivet. Han har engasjement, interesse for mennesker, og han har en ærbødighet overfor det klassiske fotografiet, og han er en fagmann til fingerspissene. Fotografien hans og måten hans å jobbe på, det sammenlignes med Arnold Newman. Det er også nevnt Josef Karsch. Og dette sies i internasjonal fotopresse, så det er absolutt verdt å få med seg. Han omtales også som en lysets mester. Det vil vi se av bildene hans her i kveld. Og til daglig så fotograferer han brudepar, familier, konfirmanter, barneportretter. Men han har også hatt en fot og to innen fashion. Han er fast teaterfotograf hos Den Nasjonale Scene siden 70-årene. Han er fast fotograf for Raftostiftelsen, der han har fotografert 35 av de snart 38 prisvinnerne. Han har i tillegg hospitert i New York hos den verdensberømte fotografen Arnold Newman. Han har holdt utstillinger, foredrag, workshops i inn- og utland. Senest i sin hjemby her i Bergen, hvor han stilte ut 500 bilder av produksjonen sin. Han har sterke meninger om fotografiet som håndverk. Han har også hisset på seg en del fotografer i sin kritikk av de offisielle kongebildene. Han er Norges mest premierte fotograf gjennom tidene i Norges Fotografforbund, og han har også mottatt en rekke priser i inn- og utland. Han mottok i 2015 fotografiprisen på 100 000 kroner, og i kveld har vi han med her hos oss. Det er vi utrolig glad for. Men en ting skal sies. Det er ikke bare fotografi som har preget livet til Hans-Jørgen. Han har spilt på Branns A-lag. Det er det kanskje ikke så mange som vet. Sammen med Roald Kniksen Jensen. Han spilte for Bodø Glimt. I 1965 så skåret han 2 mål i en kamp på Aspmyra mot Mosjøen. Han har siden en spede oppstart i et lite atelier på 18 kvadratmeter, inkludert resepsjonen, utviklet seg, kan du si, med 45 000 fotograferinger, som det er et betydelig antall, og stigende, økende, for hver dag som går. Jeg tenkte jeg skulle nevne noe som jeg så når jeg var på besøk hos Hans-Jørgen. Når du kommer opp trappen, så henger det et veldig personlig hilsen til han. Fra en kar som mottok Raftoprisen på vegne av sin kollega Thich Quang Do, som på det tidspunktet i 2003 satt i husarrest i Vietnam. Han skriver: "To my friend Hans-Jørgen Bruun, who has the art of capturing soul, spirit and light." Da vil jeg bare si at ordene soul, spirit and light, det er stikkord for kveldens bilder. 14. juni så fyller denne fotografmesteren 77 år. Og med ungdommelig entusiasme og yrkesstolthet, så fortsetter han å fange øyeblikk i menneskers liv. Helt på slutten så vil jeg nevne at han har tatt med seg sitt praktverk av en bok, som vil bli signert til de som måtte ønske å ta bildene med seg hjem her i kveld.
Og det samme gjelder selvfølgelig også dere i Oslo. Hvis dere skulle ønske et eksemplar, så kan vi stå for det. Og i tillegg så har jeg nettopp fått bekreftet at 9., 10. og 11. januar 2023 så avholder Hans-Jørgen Brun en workshop i sin lokaler i Naumannsgaten. Og med det så overlater jeg ord og mikrofon til Hans-Jørgen, og foredraget Alle har en historie. Vær så god, Hans-Jørgen. Hjertelig takk, Ronny. Det var jo en fantastisk introduksjon, dette. Bare hyggelig, Hans-Jørgen. Bare hyggelig. Først bare en liten korrigering. Jeg har fotografert 45 000 mennesker, har jeg regnet ut. Med cirka borti 30 000 fotograferinger. Og det er selvfølgelig... I perioder har det vært ganske anstrengende, for i sin tid så kunne jeg ha... Jeg har vel en... kunne ha gjerne 10-12 fotograferinger på en dag. Og det var rått, men jeg trivdes med det. Jeg synes det var helt fantastisk egentlig. Og hadde overskudd og elsket egentlig det der å få det til å fungere på den måten. Og så var det en annen ting også må korrigere. Jeg spilte åpningskampen på Aspmyra stadion med Bodø/Glimt mot Mosjøen. Og vi vant 10-0, og den rekorden står fremdeles den dag i dag. Bodø/Glimt har den største seieren i akkurat den kampen der jeg spilte. Og skåret 2 mål i den kampen, ellers så skåret jeg forresten mye mål akkurat i den tiden. Der. Veldig bra lag, elsker Bodø/Glimt. Vi spilte sånn den gangen som de gjør i dag, faktisk. Dere ser på nå et bilde av et landskapsbilde egentlig, men hvis dere ser, så er det altså 2 mennesker der. Og så kan du spørre seg, er dette noe portrett eller det bilde av mennesker? Men sammen med dette så er det jo en begynnelsen på en historie. Og dette med å se mennesker på avstand er noe helt annet enn å studere et ansikt. Det er slik, og den tror jeg også vi alle har, fotografer som ser på et menneske med et litt flyktig blikk i begynnelsen. Og det er det du møter dem på venterommet, noen du kanskje aldri sett før. Du ser på det, og så skjer det noe annet når de kommer over dørstokken, inn i lyset, setter seg ned og får satt lys på det, så skjer det altså noe magisk med de menneskene som sitter der. Fra å være ganske vanlige mennesker, så blir de spesielle, flotte og noe helt annet og spennende over. Så nå skal vi se. August Grattige her er jo en krigsveteran i Bergen som valgte å fotografere på denne måten her. Og her er jo også dette snakk om hva velger vi? Hvordan skal vi sette lyset? Hvor mye skal vi dramatisere? Og alle disse tingene her må vi ha med oss når du ser et ansikt. Og jeg har ikke planlagt fotograferingen på forhånd, men jeg ser det under fotograferingen. På uttrykkene. På hva jeg skal legge i lyset, lyssettingen. Hva skal jeg gjøre med det ansiktet her? Han har jo et flott ansikt og markert flott person. Så. Men det er jo ikke det bildet der de kommer for at jeg skal fotografere. For der har du jo alle disse her såkalt vanlige menneskene som sier, nei, det var mye rynk, og de ville ha det litt annerledes. Så nå er jeg... Hva skal jeg bryte? Et eksempel på et bilde som er bare å ha satt et helt annet lys. Og da blir det altså slik som det. Og det er noe helt annet. Men bildene er tatt med få minutters mellomrom. Så dere kan gjøre absolutt, eller vi kan gjøre absolutt alt med lyset. Vi kan legge i den dramatikken vi vil. Vi kan trekke fra, vi kan forskjønne, vi kan gjøre ting sterkere. Alt kan vi gjøre med det vidunderlige redskapet, lyset. Og lyset, det er jo det som er verktøyet vårt nummer 1. Her er vi også en person som, vi snakker om dette med uttrykk og dette med, jeg jobber jo med mennesker helt til, og sånn som nå, så kan du arbeide på en litt annen måte enn det du gjorde før. Her kan du virkelig jobbe masse med uttrykk i ett strekk.
fordi du har dette digitale uttrykket. Dette er gjort på det er et analogt bilde der, og gjort altså med Hasselblad. Men dette også har litt av det der journalistiske som plutselig, et uttrykk som plutselig dukker opp, og så blir det sånn. Men vi møter jo mennesker som ikke er skuespillere, de er ikke vant med å stå foran i kamera. Altså må vi få de inn i en situasjon, og ikke få de til å forstille seg eller bli noe annet. Slik som dette bildet her har du jo Helge i noen helt annen rolle. Altså, vi må for all del ikke få mennesker til å spille en rolle foran kamera. La det bli seg selv, og det er nok. Så jeg elsker bilder som plutselig, der skjer noe i uttrykket. Noe sårbart, noe sterkt, noe som er litt annerledes enn akkurat det du så i forbifarten i venterommet. Her, dette er jo et av mine absolutt, kanskje favoritt, noen av favorittbildene mine i hvert fall. Rados Dedic, kunstner, kom fra Jugoslavia, gamle Jugoslavia, hadde opplevd en hel masse forferdelige ting. Han gikk i lære hos, med skulptur da, og jobbet mye med jern og metall i sine skulpturer. Det var Arild Haaland som kom til meg med han og sa det, Hans-Jørgen, du må fotografere Rados Dedic. Og jeg hadde aldri hilst på han før han kom inn. I venterommet, og jeg kom inn i studio, alene selvfølgelig da, satt seg ned, og så ser jeg på han her, jeg er nødt til å sette masse flott lys. Armene trenger lys, alle disse blodårene og dette her, alt som ligger der trenger lys. Slik at her står kanskje en sånn 8 forskjellige lyskilder. Forskjellige typer lys altså. Bikuber, litt større skjerm, mindre skjermer, overlys, alt dette. Når han sitter der, så får han det der blikket og ser på meg på den måten der. Og da, du ser formelig hvor skeptisk han er, og hvor han tenker, hva er dette for en fyr? Så vi målte hverandre på mange måter før vi begynte selve fotograferingen. Og jobbet lenge med han. Men dette ble det beste bildet. Slik at du behøver nødvendigvis ikke å jobbe deg ihjel før du får et bilde som virkelig forteller mer enn det du mange ganger arbeider med, altså. Samme Reidar Berge, også kunstner fra Rogaland, han var en fantastisk flott mann også. Dette med å sette seg ned, se på hverandre, og gjøre det med, noen ganger med respekt, men sånn som med Radiosen, så var jo det på en måte, han målte meg mer enn at han så på meg. Sånt er jo morsomt. Og gøy, og det blir alltid noe som er personlig med det. Her også har du Anne Bangen, forfatter, og vært med i styret i Raftostiftelsen blant annet, og nydelig uttrykk, dette med å også bare sette seg ned, sitte der og vente og se. Og så bruker jeg de der minuttene det der skjer til å sette lys, og noen ganger har jeg bare svak musikk, noen ganger ikke musikk. Slik at studio ble på en måte fylt med litt med nerve. Eller så, ja, gjør du det for vanlig, rett og slett, hvis ikke du klarer å skape denne lille nerven i det, hele fotograferingen. Og da kommer på en måte både alvoret, kommer spørsmålene fra den som fotograferer, de kan begynne å snakke om seg selv, og de kan begynne å snakke om sitt liv. Og dermed så har vi den titelen på den utstillingen hadde på Bryggen, vi har alle en historie å fortelle. Og det har alltid vært nysgjerrig på mennesker, og det har blitt bare helt forsterket opp gjennom årene når jeg hører hvor mange historier du treffer, og hvor mange som kommer og sier små ting, og så tenker du, herregud, så flott at du deler det der med meg.
Så her har vi også en islandsk fotograf, Ragnar Axelsson, fantastisk fotograf. Han hadde åpningsforestillingen i Bergen for en del år siden med en film som var faktisk om han da. Hans arbeid og alt på Island. Som de fleste vet så, og dette er jo, vi snakker jo om dette her, så er jo fotograf på islandsk er ljosmynder. Det er jo helt fantastisk. Islendingen kan dette her med ord, altså. Det er altså en som har myndighet over lyset, i rett oversagt forstand. Og han var en skikkelig ljosmynder, Ragnar Axelsen. Det morsomste av alt, når vi begynte å snakke med hverandre og sånt, så spilte han også fotball. Han hadde også spilt på samme posisjon som jeg gjorde. Og han skrev med høyre hånd, og sparket fotball var best med venstre. Akkurat det samme som jeg var. Så vi fant jo hverandre ganske fort, på mange måter, med disse felles trekkene som vi hadde. Her har vi en annen som også var... Når jeg skulle fotografere Jan Erik Vold, så fikk jeg jo advarsler fra halve Foto-Norge som hadde prøvd å fotografere han, altså. Venner og kjente. Jo, herregud, du har jo litt av et problem her. Men, og det så jo ut som det kunne bli det også, for dette var et bilde som var gjort for Festspillen i sin tid. De skulle ha et bilde av han, for han var Festspill-dikter. Da kom en fra Festspillene som var med, og jeg møtte de ute i venterommet. Det første han sa til meg, ja, at han sa, jeg skal møte Festspill-direktøren om 15 minutter. Og så sier jeg, ja, da har vi det travelt, Vold. Og da var det å få han inn i studio. Men jeg visste jo at han var interessert i jazz, så jeg hadde jo en Billie Holiday-plate på lur. Og det var jo det første jeg satt på da. Og jeg visste også at Billie Holiday var en av yndlingsmusikerne hans. Så etter noen minutter, og han satt og lyttet på den, så begynte han å snakke om platen, hvor han var spilt inn, og hvilke musikere som var der, og dette her fantastiske spill i bakgrunnen, og hvordan alle spilte sine ting. Så han var der i to timer, og snakket ikke om festspilldirektøren. Så det går an. Du ser, altså faen, han var nesten litt sky, ikke sant? Litt genert, det ser du på dette bildet der her. Det er der altså, så nydelige øyenlokk, ikke sant? Så han var en nydelig person. Så her har vi en annen kunstner, Odd Nerdrum, som jo har utstilling i disse dager, var forresten der, for et par dager siden i Oslo. Veldig interessant kunstner. Dette er jo tatt for mange herrens år siden, men likevel så fortalte det og forteller nok mye om Odd i dag også. Noen vil kalle han en slags posør, jeg vil ikke gå så langt, men altså, han er bevisst i sin måte å opptre på. Men her syns jeg også det, jeg vil ikke si at han var bevisst her, fordi at hver gang han skulle si noe, så lukket han øynene for å lage bilder i sin verden og fortelle gjennom det han så når han lukket øynene. Så han så nok mer med lukkede øyne enn han ser med øynene åpne. Veldig interessant å se på Odden. Det er en annen kunstner. Dette er jo et analogt bilde, men som er farvelagt da. Eller håndkolorert av Julian Berntsen. Dette var et forslag til en platecover han hadde som het Waffy Tom. Det var hele CD-en handlet om en oppkonstruert by, en sånn eventyrby som het Waffy Tom. Da. Så han sang og spilte om den. Så jeg syntes akkurat dette ville passe til den. Men slo de nok, så valgte de et annet bilde der. Det tror jeg forresten de har angret på. Frode Rasmussen er jo en annen skuespiller som har også gjort i samtaler her, ikke sant? Og dette at det plutselig oppstår sånne ting som det der, så gjør jo bildet interessant, ikke sant? At du får en kontakt, og du får noe,
noe litt sånn, ja, demonisk nesten over det. Men det er gode linjer i det, blikket er flott. Så det er et bilde jeg står for like annet. Stina Ekblad er spansk skuespiller som har laget masse bra, som vi også har hatt TV-serier som vi har sett henne der. Her er vi en annen Svein Tindberg, også skuespiller, som meget dyktig. Kjent for disse bibelstykkene sine, er one man på scenen og snakker gjerne to timer om tema fra Bibelen. Fantastisk flott. Veldig flott opplevelse. Så hvis dere har foranledning til å se et sånt stykke, så gjør det. Det er absolutt nydelig. En fantastisk skuespiller. Men se på den nydelige håndbevegelsen. Og dette er jo sånn som du aldri kan skape med å be folk om å være sånn eller sånn. Det må skje under en samtale, det må skje naturlig og organisk, eller har du ikke sjans, altså. Blir det bare oppkonstruert. Så få folk til å være levende foran kamera, det er oppskrift nummer én. Her er en diva, vet du, og Else Koldrup fra Bergen. Kom fra Paris, laget motebutikk i Marken, Elses butikk. Hele byen skulle gå til Else, for hun kom jo rett fra Paris med sine moter og var virkelig en flott diva. Butikken ligger der dag i dag, men den kan ikke måle seg med den butikken så da, når hun drev den. Se hvor flott hun er. Litt selvbevisst. Selvfølgelig blir du selvbevisst når du kommer fra Paris og du har vært mote og stjerne i mannekeng der og fotografert utallige ganger. Her er en annen som ikke var så veldig selvbevisst. I hvert fall ikke så veldig sånn motepreget overalt. Men det var utrolig interessant og morsomt å ta bilder av Dag Solstad. Han var jo i sin egen... litt vanskelig tilgjengelig, ikke sant? Leser du bøkene hans, så er det også litt vanskelig, synes jeg i hvert fall. Men, og derfor så strevde jeg rett og slett med å legge disse refleksene i brilleglassene hans, slik at han skulle beholde det der litt vanskelige, tilgjengelige i sitt uttrykk, da. Og det ville det gjort for en god del år siden, jeg synes det holder fremdeles, på mange måter. Og det der hår og alt det der, det er jo helt gøy, vet du. Neida, vi hadde en veldig flott samtale. Og det, jeg får jo treffe disse menneskene, og det holder jo de gjerne i studio et par timer, altså. Det. Og da er det mye prekk, og ikke så mye fotografering alltid. Men her har vi jo en annen, også Kolbein Falken, og en helt nydelig... Nydelig mann. Og der har du snakket om å være ydmyk overfor andre. Det var det som var hans varemerke, egentlig. Da. Å være så respektfull overfor andre mennesker. Det var veldig flott å oppleve. Og ikke minst etterpå også i form av brev som han skrev til meg. Så det var helt fantastisk. Han har jo også opplevd en god del i livet som ikke har vært lett å komme over. Mistet sin datter, det har vært veldig, veldig vanskelig liv for ham. Men han skrev jo de fantastiske diktene. Og døde forresten akkurat når jeg var på vei opp for å holde et foredrag på Bryggen, eller ha en gruppe med meg på utstillingen min på Bryggen. Og da var jo han en av de bildene som jeg skulle snakke om. Da fikk jeg akkurat beskjed når jeg gikk inn der, at han var død. Men les diktene hans. Fantastisk. Her er en også som døde jo så alt for tidlig, Alexander Dale Oen, som var utrolig interessert i fotografi og bilder, og var hos meg
veldig ofte. Han kom fra sentralbadet, som ligger jo rett i nærheten av meg. Det var bare et minutt eller to å gå, og så kom han inn. Og noen ganger sto han bare der i galleriet mitt og så på bilder, og skulle stå foran et bilde og stå og studerte det. Vi ble gode venner. Vi fikk SMS fra han når han var ute og svømte, og hvor han den var i verden, eller var i Japan, eller på Island, eller hvor han var. Så det var et sjokk når jeg fikk den beskjeden at han var død. Men da ser vi hvor viktige bilder er. Det kan vi si til det kjedsommelige, det er det som er igjen mange ganger etter oss når vi er vekke. Jeg har masse bilder av han, morsomme bilder. Her er også en fantastisk flott mann. Det er Guttorm Brattebø, lege. Var en av de første som reiste til Italia når pandemien oppstod, med et norsk legeteam opp til Bergamo. Solid. Når du snakker med han, så får du fort tillit til mennesker og til legevitenskapen, og til, ikke minst til han. Veldig flott mann. Så har vi en diva her fra noen år tilbake i tid. Hun også var jo så nydelig, og er jo det fremdeles. Men se bare på bevegelsene hennes, og det blikket, og alt det hun, ja, måten hun poserer og byr på seg selv. Hun var veldig skjønn, Sissel, og hun er nok det ennå. Og der er også en som jeg beundrer veldig mye, hun. Herbjørg Håkevik, dette var i motsetning til andre bildet med Radiosen, så var dette det siste bildet, som likevel ble det beste. Der var hun ikke det minste i nærheten av å posere, det var bare noe helt annet over bildet. Så det også var et, synes jeg også et fint bilde. Det hviler i seg selv på mange måter i det. Her har vi en ung Morten Krogvold, som er jo noe av det mest energiske som vi vet om. De som kjenner Morten vil jo da si det, at det er jo et fyrverkeri hver gang du er i nærheten av. Så han er helt nydelig, og en god venn av meg, og jeg var på utstillingen hennes nå på i Oslo på lørdag, og det var tjåka fullt av folk. Det var helt utrolige med mennesker som stod i kø for å komme inn. Det var gaten utenfor, det så ut som det var den verdensstjernen som var på vei her. Men det er jo gøy, han fortjener alt. Dette kan jeg ikke huske når det er tatt, men dere ser jo at det er tatt for en del år siden. Her også har vi en flott mann, det er jo Brekkeflat, som var gateprest i den tiden jeg fotograferte den her nå. Da. Passet med å ha jakken på, og det passet på mange måter. Dette er jo selvfølgelig også gjort i en samtale, sant? Altså, plutselig skjer det ting, og så, tjekk, så har vi det der. Men det skal lyse, alt skal være på plass, selvfølgelig, sant? Vi må ha det der med. Og det styrer sånn 6-8 lamper og vite hvor det lyset kommer. Men det er gøy. Og så bruker han aldeles forferdelig lang tid for å bestemme hvilke bilder vi skal bruke. Det var liksom, så legger det til side, og så skal jeg se på det igjen. Og så skal jeg se om jeg har samme oppfatning av bildet dagen etter, og dagen etter der igjen. Om det taler til meg på samme måte. Sånn er det, sånn har det vært alltid. Og sånn gjør jeg overfor kunder også. Sånn. Så folk er helt sikkert, de lurer på hvorfor jeg bruker så lang tid på å lave et bilde. Men det er en del av prosessen, altså. Men det må være sånn, tror jeg. Dette er ikke så veldig lenge siden. Tok det faktisk en uke før Sverre ble utsatt for denne ulykken. Han kjørte jo ut av veien og holdt jo på å miste livet før. Og har altså kommet tilbake og klarte mirakuløst å få en gullmedalje på i lagtempo på, i OL. Det er helt fantastisk.
Og ingen trodde at han skulle komme seg på bena igjen. Dessverre så, så fikk han jo ikke sjans til å få, eller til å få noen individuell medalje, men, men det her var helt strålende oppreisning for han. Flott gutt, veldig flott og litt beskjeden. Det ser du kanskje på hele bildet det her også. Sant? Dette, var, dette har jeg satt et lys bak nå for å få en følelse av at det er gjort inn i garderobe, men det er vel ingen som blir lurt. De ser nå at det der er i studio. men jeg har brukt et annet lys der, som jeg liker egentlig det der lyset der også. Lyset blir litt... altså hvis dere ser på bildene mine, så, så ønsker jeg at bakgrunnslysene skal se ut som du har en følelse av at det kommer et lys fra et annet rom, fra et annet sted. Og dette har jo lært av malere, ikke sant? Du ser på Rembrandt, du ser på Skagen-malerne, du ser på alle disse store, flotte malerne, så ser du hvordan de fyller lerretet med lys. Og de har jo selvfølgelig den forholden at de har jo ikke noe kunstig lys. Det er det lyset som kommer inn i atelieret, eller der de er, ikke sant? Og enten det er i et rom som Skagen-malerne har, så så du disse mønstrene som gjerne gardinene laget på veggen, eller vindusrutsprosser og sånt, og så du på svagt inn i, inn i veggen. Man skjønte at det var et rom ved siden av. Og det er det jeg jobber med når det gjelder bakgrunner. Få en følelse av at dette slipper inn et lys fra et annet sted enn i studio, der det kommer inn på den måten. Her også en fantastisk fyr, og det er jo vår dirigent i Bergen, som er Ed Gardner, som er nå i BFO. Verdensberømt dirigent, og er et fyrverkeri av en type. Og da kan du bare se hvor, hvor engasjert han er. Og når han står foran orkester og hundre stykker som skal spille, så må du være engasjert, og du må ta på en måte regien overalt. Og ha oversikt over den som sitter oppe i kroken og spiller en tamburin, eller og en annen så her, og hele tiden da vite, nå synes du den tamburinen var litt grann høy, og nå synes du den skjelloen der, den må dempes litt grann. Altså, du må ha så fantastisk, fantastisk innsiden av hodet. Det er helt fascinert over det der som da dirigenter har, altså har et orkester og kan skilne mellom tonene når du hører et helt orkester spille samtidig. Nei, det er bra, det er bra, du er litt for sent. Det er bra. Vi har litt å lære der. Her har vi vår turistsjef, Hisberg, i også en samtale. Han var jo han er også en veldig engasjert mann og morsom fyr, egentlig. Og vi gjorde ikke det, men vi har gått i samme bukov sammen. Det har jo gjort mye rart i livet, og det tror jeg ikke er så veldig dumt, egentlig, altså. Jo mer du har gjort, jo bedre erfaring du får du på alt mulig. Jeg prøvde meg på speider, det var noe ikke noe, synes jeg. Det var skolemusikk. Og det var jo fiasko, men det var jo veldig gøy likevel. Eller, det var i hvert fall en lærdom da, som jeg tror jeg ikke ville vært foruten. Men Bukovs var ok, det gikk ikke lenge, men det var fotballens opptred som tok mest tid da, før jeg skjønte at det var andre ting i livet. En kunstner som heter Ola Herman Hansen fra Bergen, han er... dette bildet det her fikk jo pris for... en europeisk pris i sin tid, Hasselbladprisen, og jeg fikk jo et kanon Hasselblad i med sånn nummerert med nydelig sånn blått Hasselblad, altså helt fantastisk fint. Så det var, var vel kanskje den største gevinsten jeg har fått noen gang, ja. Det fikk jeg utlevert i Berlin, like etter muren var falt faktisk, det var ganske spennende. Her er en annen kunstner, Nils Aas, som jo har laget kongestatuen som står ute med ikke, ja, i nærheten av Karl Johan, den, hva heter den plassen der, men det kan jeg ikke huske, men
men i hvert fall fantastisk skulptør. Ibsen-statuen utenfor teateret han hadde også laget. Og samtaler, det er samtaler, det er samtaler hele tiden. Junidar, det er noe annet, der er det stillheten som preger det bildet der. Men denne forståelsen av det å ta tid, bruke tid, hvile, se frem til noe, det at jeg kan få studere hvordan hun er, hvordan hun sitter, bruke speil i refleksen, få de der refleksene inn i skyggepartiet, håret, dette her, og så samtidig bruke det speilet for å få frem hennes profil. Da. Så det der bildet er jo gjort for mange år siden, men det var faktisk det bildet som gjorde at jeg fikk innpass hos Arne Newman til New York. Jeg sendte bort blant annet det bildet og et par andre, så skrev jeg tilbake. Ja, dette var interessant. Han ville komme og holde foredrag i Oslo, som jeg ba han om da, som ingen trodde jeg skulle klare å få til. Men så sier han, det var et interessant bilde, kan vi snakke noe mer om det? Kan du komme og spise middag hos oss? Men det var to uker frem. Og jeg da skrev tilbake og sa, jeg vil gjerne komme og spise middag. Og det var begynnelsen til to-tre uker i New York da, med han, med et fantastisk opplevelse på alle måter. Han tok meg med på absolutt alt. På utstillinger, på vernissasjer til kunstnere. Han kjente jo hver eneste som kan krype og gå av kunstnere der borte. Og vi kom veldig godt ut og overens med hverandre. Der lærte jeg grundighet, og der lærte jeg mye. Ikke minst dette med, ja, grundighet altså. Hvor vi skulle fotografere en arkitekt ute på Long Island. Vi dro ned dagen før den virkelige avtalen og tok skissebilder. Plasserte en stol der han tenkte at han skulle gjøre. Huset var jo fantastisk arkitektonisk. Satt lys, det var jo et sånt tungstenlys, det var filmlys altså mer. Det var ikke blitz og sånt, det var det vi brukte. Og tok bilder 5, 6 og 7 om kvelden, bare for å se når på døgnet det der var best. Tilbake igjen, 2 timer og fremkalte filmen, og så, ja. Klokken 6 skal vi fotografere. Tilbake dagen etter. Fikk arkitekten ut, satt i stolen, tok bildene, kanon. Brukte 15 minutter på han da. Ferdig. Kanonbilder. Det er grundighet. Dette er jo forsiden på boken da. Og det tror jeg, uten at jeg vet i dag, men jeg føler at det må ha vært litt noe Munch-inspirert den gangen. Men det er jo det vi helt sikkert alle har. Denne, plutselig dukker det opp et eller annet som gjenkjenner. Det gjelder jo all ja, kunst, alt det du ser, alt som blir formidlet, ikke sant? Ser du en forestilling, så må du på en måte ha en referanse i det. Er det et dramatisk stykke du ser, så er det, tror jeg at du blir mest berørt når du har en referanse. Og referanser, det får vi med erfaring og gjøre ting selv, og bli utsatt for ting selvfølgelig. Så blir man full av referanser til det. Og så plutselig kan man se et bilde der som berører en ekstra sterkt, fordi at dette bildet gjør noe med det, fordi du har opplevd noe som gjør at du får en følelse for det. Jeg tror det gjelder all kunst, at sånn er det. Her også, dette var jo også en samtale med, som var veldig interessant, hun, som var i sin tid gift med Thomas Espedal. Siden ble hun gift med Olav Herman Hansen, som vi så på bildene her. Det er en lang historie, så jeg skal ikke begynne å dra den nå, for det ble for mye. Gunnar Dalbolt er en fantastisk professor og kunstformidler og elsket av alle kunstnere som er i berøring av ham. Var utrolig varmt menneske og klok, og han forteller om, jeg har hatt en
glede at han sto og fortalte om bildene mine på utstillingen der, og satt i en sammenheng, en større sammenheng, og det var, jeg ble jeg veldig stolt av. Men se bare på det flotte uttrykket. Nydelig mann. Og her har vi en annen som også var en interessant person. På samfunnsvitenskap, professor der oppe, som... hva heter han, Håje? Dahl Jacobsen, ja. Vi har en assistent som har hodet fullt av navn, og er helt fantastisk på navn. Nå skal vi bare prøve å få bli like fantastisk på bilder, så det kommer til å bli veldig bra. Men vi sliter litt med det. Jeg husker ikke like godt bilder, men navnet er helt utrolig. Ja, helt. Så, her har vi også den Mr. Bergen. Du ser på det der fantastiske uttrykket til Kreppelin, som var en kulturpersonlighet i Bergen, og var opptatt av byen vår på en sånn kjærlig måte at det er trist at ikke sånne finnes lenger. Han døde for ikke så lenge siden, så forsvant en kultur. Forsvant liksom veggen av en kulturpersonlighet i Bergen. Han var jo en motstander av bybanen over Bryggen, for eksempel, og kunne argumentere for det. Og satt vel i kunstforeningen som formann der og alt. Men se på det fine uttrykket der, da. Og det kaller han bergenseren her, for her kommer han inn i studio. Og dette er jo sånn han jobber. Må ikke dere si det til noen da, at jeg jobber sånn, for da tar ikke han brodden og selve fotograferingen, for da blir folk bevisst på seg selv. For jeg vil jo ikke at folk skal være selvbevisst, jeg vil bare at vi skal ha det litt fint å gjøre ting. Altså. Men du ser på hvor fin denne undringen hans er, og så tenker og lurer på hva jeg holder på med, og så lurer han på hvordan han skal posere da foran meg, og så putter han den ene hånden litt i lommen og den andre sånn, stusser med halvveis ned i lommen for å lure på skal jeg tørre ta den andre i lommen? Og så har han litt av det der bergiske selvtilfredse uttrykket, som er helt vidunderlig. Han vet hva han står for. Herlig type. Og ikke minst Trygve Fetter, som var borgermester i Gamle Bergen, som også var en ihuga motstander av Bryggen. Bybanen over Bryggen, og sa at det var noe av det mest forferdelige. Bare tanken, skrek han, er jo helt absurd. Og jeg må jo si at jeg var jo en i sin tid tenkte, ja, la oss nå være litt sånn at vi kanskje den der bybanen kunne være et bra ting over Bryggen, men det har jeg altså visualisert, og da tenker jeg, herregud, for et... vi skal altså ha et tog som krysser på... Altså lager Bergen, deler Bergen i to på langs og bruker et enormt areal og skal passere frem og tilbake hvert annet minutt. Og man skal altså, dette ligger nede i gatelegemet, og det er ikke slik som i andre byer hvor bybanen, og sånn som i Oslo, hvor du ser trikken, går helt i ett med fortet, og at du kan krysse over lett og... Men her kommer altså en bane som virkelig, vi burde knirke i sammenføringen etter hvert. Nei, håpløst. Men også er det jo jævlig at det skal være en stril fra Senterpartiet og en trønder som skal være de to som skal velte hele det der og få bybanen til å gå over Bryggen. Nå håper jeg det er noen som hører på meg. Her har vi også en flott fyr, Bergsvåg, forfatter, herlig type, les tingene hans, diktene hans, veldig fin. Det der bevisste uttrykket og det der søkende blikket kjennetegner nok mange forfattere på jakt etter noe hele tiden, ser og formidler. Veldig flott. For ikke snakke om Finn Tokvam. Herlige Finn.
han er jo bare bedunderlig. De som har opplevd han på scenen, og de må bli glad i han. Og han, men han er egentlig en ganske sky person. Og dette her kom jo frem da vi satt og snakket sammen, og dette her, hvordan han egentlig kunne være, og så dette andre scenebildet som han holder frem her. Dette ansiktet her, som egentlig også er han, men kanskje mer ikke han, fordi det er han på scenen. Dette her, jeg gikk forbi han en gang, jeg kjenner jo Finn godt, men jeg gikk forbi han, og da gikk han ned i parken med disse her telefonene på, og så på himmel, og så helt fjern, så jeg fikk ristet igjen. Finn, det er vidunderlig, kan du være i din egen verden og komme bort i studio, så skal vi ta noen bilder. Så det var sånn begynnelsen på det, men jeg har jo et annet bilde av han som vi egentlig brukte på utstillingen. Det var ikke dette vi brukte da, men dette var egentlig veldig morsomt. Her har vi en annen type, vet du, som er tøff, altså herlighet. Se på den der mannen der da. Hva? Du vet, når du får en sånn inn i studiet, så behøver du ikke si så mye. Du skal bare sette lys og holde kjeft, og så skal du be de se her. Og så er det nok. Og han var jo, han Fredrik, så var når du får et sånt ansikt, men jeg ser bare på leppen og dette over leppen her, satt et sidelys for å få fremheve bak, skille liksom håret, kinn og hår og dette. Og så er han jo en fantastisk hyggelig fyr. Og utrolig dyktig musiker. Så nå vil nok mange si, å ja, men han ser jo ut som en mafiaboss, eller sånn, han ser jo ikke så veldig hyggelig ut. Det var jo noen av disse vennene som sa, han var veldig alvorlig, Fredrik, her. Ja, men jeg synes han er bevisst. Han er fantastisk flott uttrykk, og er bevisst på bildet. Yes! Er det noen som har lyst til å spørre om noe i vei? Det er så veldig stille her. At det blir jo, jeg får jo litt angst, jeg da. Det er veldig interessant. Åja. Jeg setter fengsel. Åja, så kjekt da. Nei, la merke til denne der ovnen du brukte, jeg synes det var veldig interessant. Det var bra, jeg sa. Ja, det var kjekt. Det er bra. Nei, det er historien med det med Brattebø, det var jo det at vi snakket nesten. Jeg vet ikke hva jeg skal fortelle, hvordan det var det med den radiatoren. Det var vi snakket nemlig om kongebildene i sin tid, og da var jo Mette Marit fotografert foran en radiator. Og jeg spurte jo, der sto en radiator i der. Og så jeg var jo der, jeg ble jo oppringt da for å spørre om hva jeg syns om disse kongebildene. Så sa jeg, hvorfor i helvete skal du? Nei, unnskyld. Hvorfor skal man fotografere foran en radiator, så du ser en obosleilighet der fotografer, når det var et helt slott å ta av? Det er jo det vi vil se. Vi vil se et stort, og det der flott og alt dette her. Det er det vi vil se. Det stod i en krok med, som var tatt i et hybel på en obosleilighet. Og det er til og med han som var så flink, han Sundsbø. Han var en dyktig, veldig dyktig fotograf. Leif Ove, ja. Han har jeg fotografert siden han nesten var født, men ikke fullt så langt tilbake nå. Men jeg har kanskje ikke de bildene, nei, har jeg de andre bildene mer enn barnebildene, hadde jeg sagt, da var helt grønn og ny. Ja, jeg hadde i hvert fall to bilder av han på utstillingen der ute, et som var tatt veldig tidlig, og som var, han var midt i den der gryende, sensasjonspreget tiden, hvor flateselskapene lå flat etter han, og han ble spådd en lysende karriere, hvilken han jo også har fått da. Men det preget nok han litt, og han var litt alvorlig. Han skulle leve opp til det der rykte om han selv da. Så han ble jo litt hockeysveis, så det var et ganske morsomt bilde egentlig. Men det der var siden, og han er jo blitt en kul turbærer av få. Så at nå er han en av verdens fremste pianister. Jeg traff han tilfellig i går forresten, og da skulle han reise til New York i dag og ha konserter. Og dessuten er han en
ja, varm og kulturbærer, er opptatt av dette. Han har jo festivalen i Rosendal, denne kammermusikkfestivalen som han står for, og det er helt nydelig å være der med og høre og se. Så han, og der har vi skjønne Grete Nordre. Hun døde jo for mange år siden, men hun var skuespiller på nasjonale scener. Og denne her utstrålingen hennes var jo også på scenen, ikke sant? Og det der, se det der litt kokette måten å sitte med hendene på, og rak og flott i ryggen, og det der nydelige, varme uttrykket der, det kjennetegnet Grete på mange måter. Hun hadde mange flotte, store roller på nasjonale scener. Her har vi en annen en som var jo, om ikke strake motsetning, så var i hvert fall ganske annerledes. Den Grete og Rolf Berntsen var jo en, ja, der var jo mange som syntes han gikk for, han var på en måte litt sånn posøraktig, men han var egentlig ikke det, altså. Han var bare engasjert i alt, og jeg vet godt hva vi snakket om når dette her bildet her ble tatt. Jeg husker det godt, jeg tror ikke jeg skal begynne å gjenta det så mye, men det er sånn som jeg husker, selv om dette er tatt, det må jo være 25 år siden eller noe sånt, så husker jeg samtalen den dag i dag. Og det gjør jeg med vanlige mennesker, og det behøver ikke være Rolf Berntsen eller noe, men jeg husker, for så treffer jeg folk og så sier jeg, ja, det var det vi, å ja, ja, akkurat, ja, det var deg, ja, akkurat. Så har vi hun, ja, hun er jo et fyrverker i Kim Fjærskjøl. Og dette her, det var liksom inn i min røde periode, det der da. Men det funker på sånne som henne. Men ellers så vil jo, tar jo den bakgrunnen, energien fra de aller fleste. Men denne der frodigheten hennes, synes det ble understrekt med det der bildet der da. Det der er jo også et spesielt bilde, fordi her har jeg fotografert på 6-8 sekunders eksponeringstid. Og da slukket alt som heter innstillingslys, slik at det bare er blitsen som funker i tusendel sekund, og så går lyset vekk, og så får du det der lyset fra rommet for øvrig rundt, som gjør at du får den dragningen i bildene, eller i hud og alt dette. Jeg synes det alltid har vært litt fascinert av den teknikken der i dag. Det er jo noen som bryr meg med dette, altså lysmaling i dag. Jeg har noen eksempler på det, men ikke portretter og sånt. Det har vi jo gjort en del, eller gjort noe av det, men det er også interessant. Det kan ligne på det, men dette liker jeg faktisk bedre, det vi har gjort. Det var mer kontroll. Og det er mer, du får ikke det der veldig uskarpe, du får det skarpt noen steder. Tom Remlov, etter hva jeg tatt med, da var teatersjef på i Bergen da. Han har gjort mye nå, han er jo leder for Riksteateret, tenker jeg, ja. Så kulturmenneske, absolutt. Og hun her er da som heter, også skuespiller, Hildegunn Riise. Han slo til igjen. Hildegunn Riise, hun er en veldig flott skuespiller, men hun kom jo til Bergen og var en vanlig kunde. Jeg visste vel knapt hvem hun var når hun kom og fotograferte seg den gangen, men det var jo, hun har et fint uttrykk her, sant? Flott. Nært og fint. En som ikke er fullt så nær, det er Ludvig Eikås. Han var jo en stribukk. Og vi snakket om forskjellige ting, og da var det mye nei, det var mye av det der. Men det er jo et morsomt bilde av henne, og det er ganske karakteristisk. Kraft, det er kraft i det.
Så, nei da, jeg liker det der fremdeles. Berio, Lucia Berio, ja, han var jo en samtidskomponist, italiensk. Og det, der ser jo at han er italiensk, sant? Og han, jeg tror det var BFO, ja, som da harmonier, som ville ha et bilde av han da, så han visste jo ingenting om fotografering. Han skulle være på vei til Flesland, og så slippet drosjen gjennom studio, og så fikk vi en halvtime i hvert fall å ta bilder av han da. Og det var en veldig interessant halvtime. Det viste seg at jeg hadde da feriert i Toskana da, på en vingård. Så viste det seg det at han eide en vingård ved siden av der jeg hadde feriert. Da. Så vi fikk jo en connection der med en gang. Og så sa jeg at det var veldig god vin der på den vingården vi var på. My wine is better. Så han var ganske klar på det da. Her er det ting jeg er på Raftostiftelsen. Og dette er da forskjellige mottagere av Raftoprisen da, som henger høyt, og er virkelig en pris som tar for seg alt menneske, altså for seg personer som har gjort noe for menneskerettigheter. Og det å bli kjent med disse personene er også en fantastisk anledning når det er fotograf å kunne møte sånne og snakke med dem og høre hva drivkraften deres til å gjøre det. Det er imponerende. Det er veldig flott. I hele tatt, kunstnere er jo utrolig flott, og vi har jo en kunstner i dag som kanskje er en av verdens fremste statsmenn, som var fra klovn til statsmann på grunn av krigen. Og det er sånn som han har stått frem, det kommer han ut til å bli. Noe av det flotteste i historien, tenker jeg. Så det man behøver ikke være politisk broiler. Det kan være mange ganger absolutt en ulempe, tror jeg. Men de kommer frem så har en erfaring, som en livserfaring, og kommer fra noe helt annet. Ser tingene på en annen måte. Kim Dae-jung, han var jo da en statsmann, da, selvfølgelig. Han fikk også Raftoprisen og fredsprisen, og det var et flott møte med han, som jeg kan fortelle mye om, men da tror jeg må sitte her en halvtime til. Men dette er tatt i Seoul, av alle steder, så, og det gikk jo masse frem og tilbake før de er ganske formelle, disse koreanerne. Og det var restriksjoner på det, og slik skulle du gjøre, og sånn skulle du fotografere, og så videre. Så jeg ble enig om at dette skulle gjøres inne i biblioteket, der han vanligvis møtte statsmenn fra hele verden. Altså, han hadde nettopp møtt Bill Clinton, han hadde gjort sånt. Så han var veldig bestemt på at der skulle det være. Så vi tenkte at da kreves det mye lys. Der er jo ikke et vindu antageligvis der inne i det der biblioteket. Og det fikk jo bekreftet ved brev og nei, mail. Og så var det, da pakket jeg jo med alt jeg hadde lysest og svær i koffert. Og dro av gårde alene. Og så kom til Seoul, så viste det seg at alt lyset stod igjen på Schiphol. Og det eneste jeg hadde med meg, det var jo da Hasselbladet, som jeg alltid har med meg på flyet, selvfølgelig. Og så hadde jeg en liten sånn lommeblits som lå i kofferten da. Det har jeg også alltid med meg da. Men under alle omstendigheter så ble jo lovet at alt utstyret skulle komme opp på palasset der han holdt til, og alt dette skulle være på plass til dagen etter når jeg skulle fotografere. Og jeg tenkte, ja, skal jeg tro og stole på det da? Det kom jo selvfølgelig ikke, så jeg spurte jo pent om vi kunne utsette fotograferingen. Nei, de kunne kanskje om 3 uker. Så det var, og da,
da var det bare å stille opp, og da hadde jeg denne lille blitsen med meg da. Slik at han, og gikk jo rundt der oppe og så, hva kan jeg gjøre? Jeg kan jo mulig fotografere der, det er bare tull. Så var det, lå jo dette T-rommet ved siden av biblioteket der da. Så vi fikk nesten kidnappet han inn på det der T-rommet før. For han var på vei inn i biblioteket, så sto jeg der disse sekretærene og sånn. Viste, så forsiktig viste han, så han snudde rundt, og så var det inn i T-rommet og fikk plassert den der. Det var helt utrolig. Men i hvert fall så fikk jeg jo det der bildet der da. Og jeg var jo en, det var jo to fra Raftostiftelsen som var med som skulle, ja, som prate om verdenssituasjonen og Nordkorea og alt dette her. Og dette var jo de, også de opptatt av, så det, var, det hele var jo formelt. Så til slutt så henvendte Johansen til meg og spurte hva jeg syns om verdenssituasjonen og Nordkorea og det som skjedde der. Så jeg følte jo meg plutselig, så var jeg en del av nesten slags utenriksminister for Norge. Så, men det ble jo morsomt. Og dette bildet her blir jo tatt da ved hjelp av denne lille lommeblitsen, som dere jo sikkert ser da, hvordan det fikk plassert den. For ellers hadde det blitt helt mulig, for det lyset som kommer inn bak, det er jo dagslys som kommer inn. Så dette er jo nærmest et motlysbilde. Ellers hadde jo han blitt i silhuett mot den der. Men det funket, og så fikk du det der typiske motivet bak da, som er sånn koreansk, japansk, østens følelse. Her er også en fra Raftostiftelsen, som er også en av de mange her. Sherry Ebadi, som fikk også fredsprisen og Raftoprisen. Men her har du liksom litt av dette her med forskjellen med det å ta riskien selv med å sette seg ned. Og så plutselig så sitter hun sånn. Og da har hun allerede tatt og bestemt seg og tatt riskien, ja. Ok, nei, det er greit. Du kan få det som du vil. Her kan du... Nei, vi skal ikke gjøre noe annet enn det du vil, men vi prøvde jo på andre ting også, men det blir egentlig ganske ok det da. Vi har brukt det på forsiden av masse bøker og alt. Her er en annen, men dette var helt naturlig for han å gjøre, for han satt veldig godt. Vi fant en stol som satt godt, så plutselig satt han sånn der. Hviterussland, han ja, døde for en del år siden. Peter Mollen, han var en veldig flott fyr fra Ungarn, og han her er også... Inder, og var opptatt av disse klassene, de laveste klassene i India, og det var, det er ikke spøk altså, å være lavest på rangstigen i India. Da kan du bare, det, da er du, det er noe av det mest forferdelige. Så det er en merkelig verden vi lever i. Her er også en Raftoprisvinner som skulle besøke paven og var så lykkelig og stolt over det. Det var noen dager etter han hadde vært her, og han snakket mye om det. Da. Men han var jo også fikk prisen for, han gjorde så mye for barn og menneskerettigheter for barn i Mexico. Donna Conea, en av de aller første Raftoprisvinnerne, var i Clou i i Romania og fotografere henne, satt i fangenskap med de verste forbrytere i dette Kovacevsko-regimet, og var truet på livet, og ble en veldig helt når hun kom ut, og hun også døde for en del år siden. Og for ikke snakke om hun, Aung San Suu Kyi, jeg må si at hun var en fantastisk person. Jeg leste mye om henne og alt hun har gjort. Og det hun sto for, hun satt jo i husarrest i veldig, veldig mange år før hun kom ut og kunne motta både fredsprisen og Raftoprisen her i Bergen. Da. Så plutselig ble hun ikke populær lenger, fordi hun tok ikke nok avstand fra de mordene som skjedde opp i mot Rwandaene, og fikk en voldsom kritikk.
Men jeg har jo alltid lurt på hva som har skjedd, fordi hun hadde jo ikke noe valg. Hun balanserte på en knivsegg, altså, det er jeg helt sikker på, med måten hun måtte uttale seg på. Og det var jo ikke mye som skulle til nå før hun røk inn igjen og sitter altså i husarrest igjen. Det er mye som kan sies om akkurat det der, men jeg synes nok kanskje verden har glemt henne på bakgrunn av det. At hun ikke stod på barrikadene når det gjaldt disse folkemordene. Da. Men hun har jo også et varmt uttrykk. Da. Se på øynene. Det var en annen fotograf, litt mer kjent enn meg, Anno Leibovitsch, som tok bilder av henne ganske få uker etterpå jeg hadde gjort det. Hun hadde gjorde det i Myanmar da. Og det ser slik ut. Så da kan du se hvordan du kan løse den samme personen med litt forskjellig innfallsvinkel. Men det er alltid interessant å se hvordan andre løser de samme personene. Men hun er nok, altså, unnskyld, her var det noe som skjedde. Føler hun adskillig nærmere på mange måter på det bildet jeg har tatt av henne der. Da. Nå skal vi se om vi kan få dette til å funke igjen. Himmel, har bare så mye bilder her. Der var vi, ja. Arild Haaland var jo, nevnte jeg i sted, han var så utrolig glad i trær, og han gjorde veldig mye med trær. Engasjerte seg i det. Dette tatt ned på Holsene kloster, som han skulle ned og ta bilder av skulpturer som han hadde gitt til kloster der nede. Da. Men han gikk jo rundt i hagen og klappet på disse trærne og sa, tenk på den historien rundt her. Og dette er det viktige, Hans Jørgen, og dette her må vi ta vare på. Han var jo virkelig slik. Så dette bildet er et oppriktig bilde der. Arild Haaland klemmer et tre. Og de som har hørt historien etterpå, hvorfor han var så opptatt av trær, det kom jo fra han var liten. Han mistet en av foreldrene sine, han var ganske liten. 5-6 år, og da var han så fortvilet, men han fant ut at hvis han holdt ut et bestemt tre ute i skogen, så var det en stor trøst for han. Så han, i en alder av 5-6 år, fikk et helt spesielt forhold til trær, så han vart livet ut. Så det er et veldig rørende bilde når du tar det også med i båten og ser på dette. Men dette er jo alltid dette med alle har en historie som vi har snakket om. Frode Grytten, jeg har jo fotografert Frode Grytten siden nesten han var konfirmant, men han er jo altså, dette var tatt i forbindelse med det første boken hans da. Vi hadde en fantastisk flott møte, og vi har faktisk vært venner siden den gangen der, med mer eller mindre lange mellomrom, men han laget tekstene til utstillingen min på Bryggen, og jeg har hatt gleden av å bli godt kjent med Frode. Han er jo en utrolig musiker også. Her er jo han også tatt ut i... Ja. Mye i studio, ser jeg. Ja, ikke det i studio. Hæ? Det er der ikke i studio. Nei, også noen i studio. Men hvis jeg tenker på, hva er din erfaring med dynamikken mellom den eller de du skal fotografere, i forhold til studio og ute, der folk er? Veldig interessant spørsmål, for det, at, ja, det kan jeg jo si noe om, for det er helt riktig det du sier, det er helt annerledes å få de inn i studio. Å kunne snakke med dem sånn som det der, enn at det skjer ute. Ute er et helt annet, blir et helt annet engasjement. Nå har jeg sikkert pratet til deg ut i det himmelske.
Ja, takk. Oh, ja. Var det det? Se der, ja. Takk. Nei, med en gang du får det inn i studio, så kommer historiene på en helt annen måte. Du får det, altså, det blir en sånn toveis kontakt som ikke du klarer å få ut det. Nær sagt, uansett hva du gjør, altså. Så det er helt riktig. To verdener mellom akkurat det der. Men du får andre bilder ute, morsommere kanskje, eller morsom på mange måter, ikke sant? Her, dette er jo tatt ut hos Kjell Johannessen, som er en fantastisk keramiker, Kjetil Bang Hansen som teatersjef, og ikke minst dette bildet med som også er gjort ute med Bjørn Ransve og sin datter. Så gjort analogt, og den stripen nedover på veggen, den kom ved hjelp, altså var, når jeg holdt på å fotografere, så var det bakgrunnen helt død. Da skjedde ingenting med den. Så kom solen mellom to bygninger, og så traff den nedover på den måten der, og laget den stripen i bygningen. Så det blir plutselig et av favorittbildene mine. Og det var ikke meningen å ha datteren med, men hun danset rundt, og så var hun litt oppmerksom i strang, og så havnet hun på fanget til faren, og så satt han der og på samme måte, og så fikk jeg det der bildet der, men det er et av favorittbildene mine. Her har vi en Brun junior, en av verdens fremste roere, og han er jeg veldig stolt av. Han er stolt av alle mine fire barn, forresten, så det er ikke noe... Jeg forsøker ikke å gjøre noen forskjell der, men han er en typisk, virkelig en steier. Har vært verdensmester, europamester, og nå går han inn for OL i Paris da. Jeg er ikke helt sikker på hvilken båt han kommer til å sitte i, men makkeren hans sluttet nå etter OL. De hadde en sånn, la oss si en mildt sagt uheldig avslutning med et båtvelt midt i semifinalen, som var for de to selvfølgelig tragisk. For det, når du trener i 5 år for å komme med det for øyet, så plutselig så er verden annerledes. Jan-Erik Vold, det er da også et morsomt bilde. Jeg tenker på diktene hans, Furukongla, når jeg ser det der bildet der. Og Jo Strømgren med sitt morsomme kroppsspråk og alt dette som er gjort også ute. Sant? Sånne ting som det der kan ikke du få i studio på samme måte. Kasjeli, som var en komponist fra Georgia. Også en sånn modernist i, her var han jo 80 år eller noe sånt, tror jeg, på det der bildet der. Jeg liker denne kombinasjonen med denne dramatiske himmelen og lyset. Dette er jo, jeg har jo med store blitz, eller ikke så store, men selvfølgelig med blitzutstyr og alt. Det har jeg alltid når jeg er ute. Jeg tar ikke sjansen på at jeg skal være heldig med lyset. Dette er tatt med dagslys av han godeste Jon Fosse. Ulf Nilsen, mener jeg, som var en fantastisk, han er en fantastisk dyktig maler. Og han her er også en veldig interessant person med Jamal, jazzmusiker. Meget, meget dyktig jazzmusiker. Det var så vidt... Jeg hadde tilfeldigvis en utstilling borte i Grieghallen når han opptrådte. Fordi disse medmusikerne hans, de hadde vært og sett utstillingen min da, og så skulle jeg ha fatt i han, for dette var jo oppdrag for festspillene. Skulle jeg ha fatt i han, Jamal? Nei, han hviler, skal ikke forstyrres. Nei, vel, jeg hadde så lyst til å fotografere han. Ja. Og så, ja, hva er det? Nei, da, jeg var jo utsatt for... Det er meg som har tatt de bildene der. Oh my god, yes, just a moment. Og så var de inne og hentet den. Og så var vi i gang. Og dette er like godt det uttrykket med hendene. For den uskarpe hendene og skarpt ansikt. Og det der kule uttrykket. Og her er det også en av byens store forretningsmann, Per Grieg, misen og forretningsmann. Fantastisk flott. Flott mann og gitt utrolig mye til kultur.
Her er en av de kvinner på randen, Elisabeth Moberg, for mange, mange år siden. At det var tatt i forbindelse med at jeg skulle opp og se hvordan det så ut, skulle ha noe til bryllupet hennes, som skulle være en uke. Dette var bare opp og se og så sjekke, og så skulle jeg der for å se på location, og så går han forbi den østen, og så er hun altså sånn som det der i klær. Herregud, jeg skulle tro hun hadde stått og stylet seg, og at vi hadde stylet det der bildet i all evighet. Og få det sånn, så at du bare ser på det låsene, alt det der, veggen og blåfarven og alt. Så det, liksom jeg bare står der i et sekund. Og så var det jo slik at dette lyset her, så dere sikkert ser, jeg vet ikke hva dere tenker og hvor det kommer fra. Men dette er altså et nøst som lå ved Nordåsen. Så dette er lyset fra solen som skinner i vannet, så slår det tilbake igjen. Så det er et indirekte belysning. Og da får du et drømmelys, altså. Og det tok 3 minutters opptak. Her er også sånn, men det var litt, tok litt lenger. En forfatter som jeg gjorde nede på Korsika, var det, ja. Magnusson. Veldig fin forfatter. Dette er gjort i Bullerhuset, med rett før en konsert. Og vi skulle til å rigge jo alt. Kjekshus som er pianisten her. Men jeg synes det ble noe så stemningsfullt over det der. Jeg likte det der bildet. Og det forteller litt grann om hva de spilte, og de har en historie, det også. Monica Mæland, de fleste kjenner jo henne. Kanskje mer som justisminister, men her var hun byråd og byrådsleder, og hun har fotografert en del ganger, og er vel kanskje verdens mest utålmodige modell. For jeg har gjort med det i 5 minutter, og så sier hun, er du ferdig nå? Er du ferdig nå? Og så skal hun gjøre, når hun er utrolig effektiv, så skal hun gjøre minst 15 ting samtidig. Skal bare ta en telefon, skal bare ta nei, det var den telefonen. Så det var, men det der bestemte uttrykket og de der fargene passer veldig godt til henne, synes jeg. Og så da det der ilske Widerberg-bildet der med personen som rir 2 hester. Det er også litt interessant i denne sammenhengen her. Yes, landskapsfotograf Bruce Barnbaum, de som har vært borte i han. Og dette synes jeg på en måte er litt landskapsfotografaktig over hele Bruce Barnbaum her. Det er tatt oppe på Grip, øya Grip oppi. Og han her, hva heter han da? Han heter, skilist, en av verdens fremste skilister, engelskmann. Som også har gjort i forbindelse med festbildene. Så har vi herlige Bleken, som var, var jo oppe og fotograferte han da. Og til da hadde jeg jo aldri sett han smile. Og det gjorde han jo heller ikke de første timene jeg var der oppe, men så begynte vi å ha det litt gøy og prate litt grann. Og han pratet om under helvedes ordføreren, som han kalte henne for da, i Trondheim, så hadde ødelagt byen og så videre. Og så var vi på gli med en gang, altså. Men han har jo utrolig kraft, klok mann, meget kunnskapsrik og fantastisk morsomt å snakke med han. Så vi har jo et fantastisk yrke, dere. Ja? Tenk det, treffe alle slags mennesker, og de behøver ikke være kjent for at det skal være godt å fotografere. Det er en promille av de jeg har fotografert som er kjent. Så kan jeg godt snakke litt om, her har vi altså eksempel på lysmaling faktisk. Hvis dere tror at dette er tatt i solnedgang og sånt, så er det altså ikke det. Det er et bilde som er gjort med en liten løkt, hvor jeg har løpt rundt i landskapet og malt trærne og satt lyset nede, og sydd sammen av, hvor mange eksponeringer tror du? 5? 7, ja. Ok. Men det er fordi at da kan jeg jobbe med tre litt der, og så kan jeg løpe rundt, og så gjør vi det, og så får du et bilde som blir grepet av en anstemning. Hvorfor jeg tok dette, det var at Benedikte, det er min datter, som har levd i en typ i 5-6 år, og er veldig opptatt av miljø, og er blant annet
initiativtaker til denne matskogen som vi har i Bergen oppover mot Ulriken, hvor dette vokser, og da tar det jo 30 år før det blir matskog. Men allerede nå så har hun i løpet av ett år levd på det hun kunne plukke fra skogen der oppe, det som de hadde plantet. Og det klarte hun å leve av. Det var et eksperiment for henne, hun er jo knallertype, så det er jo helt imponert. Men det klarte hun og spiste av de trærne som var plantet og levde på det. Jeg tror hun tok noe B12, det var det eneste ved siden. Så, og nå er hun altså, holder hun på med matskog og har alltid holdt på med miljø. Og i 15 år snakket hun om alle disse faresignaler som man snakker om, jorden og forurensning og utslipp og alt det han snakket om i 15 år, altså. Så det var langt foran sin tid, men vi gikk på Ås, og der tror jeg de hadde mye om det. Så reiste mye alene rundt omkring i verden. Så hun er også en sånn, gjør tingene grundig. Her er en av de nydeligste damer som ringte meg etter jeg ble intervjuet i forbindelse med min 70-årsdag for en del år tilbake. Og plutselig hørte jeg en nydelig damestemme som sa, ja, er det Hans Jørgen? Ja, det er det, sa jeg. Ja, jeg passet deg når du var liten. Og så sa, gjorde du det? Så viser det seg det da at min far var jo tysk offiser i Norge. Min mor reiste til Sverige etter frigjøringen, og jeg ble da oppvokst hos min bestemor. Og hun var også en av disse såkalte tyskertøsene som da ble virkelig dårlig behandlet etter krigen. Så jeg fikk jo hele hennes historie, så vi er jo hele tiden i kontakt med hverandre nå da. Så flott, klok, spennende dame med en fantastisk historie. Men jeg har ikke tid til å ta det nå. Her er det en annen dame som er også helt fantastisk. I hele tatt, det er jo mange fantastiske damer rundt omkring. Det har jeg alltid syntes, egentlig. Men dette her er Borrea på Solstrand. En energi som er utreffelig. Altså, se på det der flotte der. Og disse tingene bak her er jo sånn som hun har på veggen der oppe, ned mot svømmebassenget, tror jeg det. Utrettelig arbeid der. Hun er oppe helt sikkert 5 hver dag, og klokken 6 er hun på hotellet og holder på. Og det er jo, ja, det er helt utrolig hva hun har fått til. Antageligvis en av Norges vakreste hoteller med hele det uteområdet. Sånt. Og det har hun skapt alene, nesten. Her har vi en annen flott mann som er også et interessant bilde blitt. For dette er også et bilde som vi har jobbet mye med HJ her, som har gjort det meste av redigeringen av dette. Satt sammen av en del bilder som gjør at vi har fått dette bildet her da. Blant annet skiftet ut skjermen, vi har gjort masse bakgrunner og plassert denne damen i døren der. Så bildet så ganske annerledes ut, men det ville at dette skulle være mer et sånn film noir-bilde der på en måte. At det skulle fange en annen stemning i det. Så det at vi gjør jo andre ting enn bare portretter. Her har vi han Gunnar Torvin, fantastisk skulptør. Døde for en del år siden, men se på det. Han utsmykket masse kirker og var virkelig en flott mann. Han reiste opp på Kviteseid der han holdt til. Han hadde studioet sitt der oppe, og jeg synes det passet med denne der akkurat mellom de der trærne og hans. Flotte måte å stå på der, høyreste trær og skulpturen og han selv. Flott mann.
Dette er jo en av de eldste bildene mine, men likevel et av de som holder i massevis. Det er temperamentet til Severud og måten han hever hånden sin der. Og, der vi ble jo også advart skrekkelig før jeg reiste opp og fotograferte han. Og det var jo, jeg var jo ganske ung når jeg gjorde det der, så jeg var jo ganske klam i hendene når jeg var der oppe da. Så jeg lirte jo meg av med noen sånne klisjeer som jeg nettopp hadde hørt. Satan heter, for det, jeg fikk liksom, synes ikke jeg fikk han til, men han satt seg ned der, så løsnet det på en måte. Men før dette her, så sa jeg det at, da hadde jeg vært på et kurs, så var det Vekov og sa, ja, husk nå at det skinner bare én sol på himmelen. At det var, da skulle de liksom overføre at dette var, at de skulle bare bruke én lyskilde. Men det var jo bare tull. Og når jeg sa det der da, så eksploderte han da. I himmels navn for en sprøyt! Og så, der kommer jo reflekser inn i alle rommene, de må jo se, hvis de åpner en dør så kommer det lys inn, og hvis de gjør sånn så kommer det lys inn der, og hvis de gjør det så kommer det lys inn alle steder. Og du vet, jeg fikk en lekse, så jeg tenkte, jeg skal faen aldri i mitt liv skal jeg bruke en klisjé på noe som helst. Altså, jeg har vært livredd for alt som heter det. Men jeg lærte jo ganske mye, og det er da der å få kjeft, det tror jeg vi må være mer flinke til å gi barna våre, ikke kjeft, men det, altså, man skal ikke ha klapp på skulderen for alt man gjør, man blir korrigert riktig hen, og så får man si, ta den belastningen det er å være uenig, og så komme med en sånn utbrudd. I dag ville 99% sa, ja, det har du rett i, ja, det er kanskje ment noe annet. Sant? Men dette her å få det engasjementet fra han den gangen, det var helt kanon, egentlig. Så takk, Harald. Dette var en glede. Jonas Stålesen, han valgte denne muren og dette bak ham, fordi at han skulle nesten gå inn i denne muren der, tenkte jeg at det skulle gjøres, fordi at han er jo en fyr som registrerer ting, ikke sant? Han beveger seg, han er jo beskjeden og beveger seg i landskap og registrerer gjerne tingene da, og sier ikke så mye, men han skriver jo disse her Varg-Veum-bøkene og Bergens triologien og alt dette som er veldig bra da. Kjempebra. Og han er en fantastisk fin type. Veldig, som jeg har hatt gleden av å samarbeide gjennom når han var informasjonsdirektør på teateret og helt frem til i dag så har vi jo samarbeid og kontakt. Var vi her? Ja, da var Gunnar en gang til. Jeg løftet den bort her og skulle finne på noe annet igjen. Og så var det han, Bobby McFerrin, som var også en av de festspillgreiene. Nå må vi være litt raskere, tror jeg, eller så kommer jeg til å prate med helt ut på vidden. Eller, får i hvert fall ikke med oss resten av bildene, men det der var jo for cirkus. Nei, det var ikke for cirkus og Angora, men det var tatt mitt initiativ for. Nei, hva skjer det nå da? Ja. Skal vi se. Hvis du finner det der bildet der igjen. Kan stå på den siden. Ja. Nei, nå er vi her. Jeg skal bare forflytte meg videre. Åja, der fikk vi det. Thank you. Her også, han herre var jo nesten 80 år gammel og var linedanser. Tenk, fader meg. Altså, skal jeg prøve å slå denne rekorden der. Han hadde opptrådde på sirkuset og var nesten 80 år gammel. Og drev og gikk på line og hoppet gjennom tønner og holdt på. Herregud, jeg skal prøve. Jeg er ikke 80 enda, men jeg tror jeg må begynne nå. Ja, da går vi raskt over til familie. Ikke det gøy da? Alle som driver med familie må jo synes at det er kanon. Så dette å samle en familie sånn, plassere det, bygge det opp, virkelig kna det til, og så klemme til med uttrykken igjen. Det er noe av det flotteste jeg gjør, egentlig. Gøy som bare det. Og dette familien Linkhausen, så de som vet litt om legevakten i Bergen, så var jo hun legevaktsjef faktisk, og hadde da i forbindelse med sin, hva tid var dette, 60-årsdagen,
så hadde han samlet både barn og barnebarn og alt. Og så kom dette bildet her da. Og her har vi også en flott familie, men det er gutter, og her har vi andre en familie. Det er bare å si at det er kjempegøy å holde på med. Her har vi Frode Guttens beatband da. Det er gjengen, vet du. Se på de karakterene der med måten de står der og ser på deg. Og nei, det er veldig, veldig bra. Dette må dere få med dere neste gang, altså den gjengen der når de spiller. Løp og kjøp, vil jeg si. Her også er det nydelig, det er samspillet mellom far og han med Downs syndrom sønnen sin. Altså, det var en sånn nydelig opplevelse å fotografere Paul og Kastel. Og jeg kan ikke huske hva sønnen het, men... Ja, Rolf heter han, ja, og Paul heter sønnen. Ja, det. Her har vi klisterhjernen igjen, og der... Men her har vi da også holdt på med en du-og-jeg-serie. Og da hender det av og til at jeg inviterte folk til å komme, og noen ganger så... Eller de fleste gangene så er det jo folk som kommer og fotograferer seg. Gudskjelov for det, at jeg ikke er slik at jeg må invitere folk for at de skal komme. Men dette var naboene mine, og jeg hadde sett på de to skjønne menneskene der i sikkert 20 år før jeg tok dette bildet her med dem. Og hvordan han tok vare på henne da. Og så tenkte jeg mange ganger på etterpå, hvorfor ble, og dette tilbake til det der at du har alltid de referansene, tenkte hvorfor ble jeg så veldig fascinert av spesielt henne da? Jo, hun lignet, når jeg har sett på bildene av henne, hun lignet på bestemor, på henne jeg har vokst opp hos. Veldig. Og det var nok en stor betydning at jeg fikk et sånt hjerte for henne da. Der var det også, se på det flotte der da. Med Espen Skjønberg og Mona Hofland. Nydelig par. Og her er også et nydelig par som ville komme og fotografere seg før hun reiste til Amerika. Han skulle være vekk fra han i over et år. Så det bærer jo kanskje preg av det i det bildet der også. Da. Yes, så skal vi snakke om litt om brudeparet, du. Dette ser dere sikkert ikke dagens variant av brudepar. Men dette er en av de første brudeparene jeg fotograferte for over 50 år siden. Da var det jo slik at, du ser den hårfrisyren der, da var jo bruden altså som regel da ved hjelp av håret et hode høyere enn brudgommen. Og her, hvis det er en sånn observange seer kan nå se det, at, eller kanskje i hvert fall mer føle at han står oppe på en kasse bak sløret hennes. Derfor har han forbeholdt verdigheten, og jeg har kunnet fått solgt bilder til dem, i stedet for at det så ut så liten pygg med ved siden av. Men jeg har et par bilder, og de er vel så interessante. Jeg har et par bilder hvor han står på gulvet. Og de er kanskje vel så morsomme, men jeg har ikke tatt de med i dag. Dette skjer jo da i dag, da, så det er jo noen lyser mellom de to bildene der. Da. Og dette å lage bilder på den måten, da, det liker jeg. De er jo artister, disse to her, så det, det skulle bare mangle at ikke vi ikke skulle prøve at de også var artister. Og dette er også et av de mer nydelige tingene som plutselig skjer foran kamera, uten at de vet det, for de tror jeg gjør noe annet. Og noen ganger så hjelper det, sånn triks til dere. Noen ganger hjelper det å late sånn at jeg gjør noe annet. Og så sier han, nå skal jeg bare skrive litt film og sånt, og så skjer det et eller annet der. Så går de på limpinnen. Så får du det der i stedet for. Eller det. Det der så jeg at de gjorde akkurat da jeg skulle til, og dette er også et analogt bilde der, når jeg skulle til å ta det siste bildet. Jeg tror det var siste på rullen, og så fikk jeg det der da. Det er jo også et sånt blingskudd. Kan ikke arrangeres det. Du får ikke det der igjen. Det der er en nydelig historie med også, men det skal vi være rask og være litt, for nå ser jeg at jeg har brukt for mye tid. Så nå skal vi avslutte ganske fort, men dette er også en av mine favorittbilder. Og der ser du hva som kan skje i et studio, va? Nydelig. Det går an å være forelsket til og med foran kamera i et studio.
Nå tror jeg skal ta og si, Ronny, runde det av og si tusen takk for oppmerksomheten. Og synd at dere var så... det var godt at det var veldig lyd her. Stille. Men nå kan dere få komme med spørsmål da. Men dere skal få med dere ett bilde før dere forsvinner. Så nå hvis, Jan, hvis dere står bare og ser her, og skal dere se om dere finner denne brudgommen her igjen i dette lokalet her. Og dette her er jo det jeg har sagt mange en gang, hvor utrolig viktig bilder er. Og det er ofte det du husker igjen. Og hvis du nå ser på denne mannen her nå, så er det første jeg sa når jeg møtte den her for noen uker siden. Jeg har vært og fotografert deg, jeg har tatt brudebilder hos deg, sa han. Fantastisk. Og da er det jo selvfølgelig en av de veldig mange som henvender seg til meg på den måten, for jeg har fotografert så mange som borti 40, over 40 000 mennesker. Og det er helt umulig å gå fra det ene stedet til det andre uten at det blir sagt, du, jeg har tatt konfirmantbilder hos deg, jeg har tatt brudebilder hos deg, å, jeg har tatt brudebilder av barn, jeg har gjort det og det. Fantastisk hyggelig. Tenk det yrke vi har, folkens. Elsk deg. Det er helt fantastisk. Nydelig. Tusen takk for oppmerksomheten. Hjertelig tusen takk, Hans-Jørgen. Fantastisk foredrag. Helt fantastisk. Her på slutten, boka til Hans-Jørgen. Med åpne øyne, et fantastisk praktverk av en bok. Den er det nå en spesialpris på i forbindelse med vårmessa vår. Normalpris på den er 800, nå 600. Signert av mesteren selv. Tusen takk nok en gang, Jørgen, for at du tok deg tid til å vise alle de flotte bildene dine. Takk for at du tok fatt til Hans-Jørgen. Tusen takk. Det var hyggelig. Hjertelig. Ja. Det er gammelt, det skjører ikke. Jo. Der er noen der er det er jo fra hele min karriere her på blant disse her da. Så jeg har ikke kommet til det som vi har kommet frem til i dag. Det ligger igjen på. Men det er greit, det var jo gøy å avslutte med det bildet der da. Så, men det var noe for å fortelle dette her med at skuespillere er jo flinke til å være skuespillere foran kamera. Men så også dette her med at vi... Selvfølgelig vil alle mennesker på en måte opptre så godt de kan, altså være seg selv. Men det er akkurat det der det er akkurat det der lille øyeblikk hvor de gir slipp av seg selv, du får de ordentlig fineste bildene. For da glemmer du det. Du glemmer at du er der. Du bare får det der vakre som er der i ansiktet, som ikke behøver å være noe skuespill, bare helt ekte, oppriktig, deilig å registrere. Det er da de beste tingene skjer. Det var jo litt fascinerende med at du satt på Billy Holiday for at han, Jan-Erik Vågen. Ja. Det er alle som gjør det. Er det vanlig å sette på musikk? Eller? Jeg bruker mye musikk. Ja, jeg gjør det fordi jeg vet at det beroliger folk og alt. Jeg bruker alltid musikk. Det er veldig få mennesker som klarer seg uten musikk når de kommer inn. Altså. Ja, fordi at da det blir på en måte litt sånn... Her var det stille, altså. Du formelig ser angsten i ansiktet. Ja, altså, det er det jeg forbinder med å bli tatt bilde av i et studio. Det som er angst. Ja, akkurat. Ja, da. Så gjør du det, så er det... Jeg har mange triks, selvfølgelig. Vi bare har vel jobbet i over 50 år, så jeg har mange triks når du skal fotografere, eller triks eller erfaringer som jeg bruker da. Familier for eksempel, det er jo så gøy å fotografere familier, fordi at jeg føler at du har hånd om hele, og får oppmerksomhet, og får det gøy, og får det til å leve. Og,
være ha en morsom opplevelse i studio, det hører jeg alle sier. Fantastisk, ja. Det så hyggelig. Men det har noe med engasjement å gjøre, selvfølgelig. At jeg har glede, de ser at jeg har gleden av å gjøre det. Men så har vi det gøy, da. Jettekonkurranser og finner på mye løget, vet du. Så det kan vi snakke mer om. Ja, dere er hjertelig velkommen på workshop til de som vil. Og nei, det er jo flott, flott par dette her, da. Hva? Spørsmål. Jobber du like mye analogt nå som du... Nei, det gjør jeg ikke. Nå er det allermest digitalt. Hvordan opplever du forskjellen på analogt og digitalt? Nei, altså... Nå, jeg har jo jobbet så lenge i mørkerommet at jeg vet hvordan et analogt bilde det skal være. Så vi prøver jo å lage det digitale akkurat som et analogt bilde. Og jeg har jo da bildet der nede som fotografer tror er analoge som er digitale. Da. Sånn at de går rundt og jeg setter dem på prøve og spør, ja, plukk ut noen analoge bilder her da, i utstillingen min. Og det er ikke noen som har klart å plukke ut de riktige bildene hele veien. I hvilke tilfeller vil du velge å fotografere analog? Nei, det er jo hvis det er personene... hvis du skal ha en ren portrettstudie på en måte, og du kan bruke litt tid mellom bildene, at du ser at personen er trygg, og at du slipper på en måte å sikre deg med alt det der. Styrken til det der digitale er jo nettopp det at du kan fryse de der øyeblikkene, sant? At du hele tiden kan prate. Og så knipse. Men det er ikke knipsing, for det er fotografi, for det er at du gjør det bevisst. Og du må gjøre det lyset du har satt på dem. Du kan ikke gjøre det sånn, så er jo de ute av lyset, sant? Og det er jo fiasko. Så dette er jo det at du må ha de der som du vil ha de, også. Og gjøre samtalen utifra det igjen. Men så kan du ta mange uttrykk etter hverandre. Og det er jo interessant, for det er at jeg har jo en... Og det er også ting vi snakker om på disse seminarene hvor du har uttrykken. Ja, hva skjedde med det uttrykket, og det og det og det? Det er jo samme person. Hva har gjort med tiendeler noen ganger etter hverandre? Så ser du varmen i øynene på det ene, og så plutselig er det noe annet på det andre. Og så det er veldig interessant å jobbe sånn. Og det kunne ikke du gjøre på samme måte med det analoge uttrykket. Jeg gjorde jo det da. Jeg tok jo så jækla mye film når jeg holdt på med at jeg antageligvis bare ventet på at det skulle bli analog før det var oppfunnet. Men nei, jeg kunne jo tatt brudepar, jeg kunne jo ta 12 filmer, sant? Sort-hvitt filmer, bare fordi at det var, det må jeg fange. Mange av de bildene du så her, Krokstad og Moberg og det der brudebildet, det var jo et analogt bilde. Så jeg har alltid jobbet, selv om jeg har jobbet analogt, så har jeg jobbet digitalt egentlig. Faktisk. Eller som om det skulle være det. Som om filmen skulle være gratis da. Men... Nei, jeg var jo en av de som nektet på å si, jeg vil ikke bruke noen rosa bakgrunn på det, da får du gå et annet sted, altså. Det der ser helt teit ut. Og alle de med de der rare bakgrunnene, de tror jeg har forsvunnet fra veggen for lenge siden. Men det er klart, jeg er jo blitt berørt av trender, jeg vil ikke si noe annet, men det har alltid vært klassisk innenfor det også, sant? Dette er jo også litt klassisk, men det er også litt mer motepreget i det. Jeg begynte jo med... Fuck, jeg har ikke fått vist motebildene mine, nei. Shit. Det var veldig synd, altså. Ja, ja. That's life. Hva? Nei, det ble jo noe mye preking, altså fotografering og... Ja. Jobbing med lys. Studio, ja. Vi kommer nok til å ha en sekvens utenfor studio, for at vi skal være 8 stykker på workshopen. Så vi deler det ut i den gruppen. Tenkte jeg da. Nei, det er det jeg pleier å gjøre da. Ja. Er det deres workshop, eller hva er det?
Hva sa du? Den workshopen. Ja. Var det en gruppe som er 3 dager, eller var det 3 forskjellige? En gruppe som er 3 dager. Mm. Men det er delt opp i hvert fall i 2 grupper, de 3. Mm. Sånn, så det er noen ute, så noen i studio, og så er det sånn, rullerer. Nei, ikke noe ligger det ute. Men det er noe Ronny en av de som skal arrangere det. Så jeg slipper å ta imot og holde på. Så da blir det Ronny en som er sjefen for workshopen. Yes, det blir det. Ja. Og for dere som har lyst til å lære litt om dette her, så er dere hjertelig velkommen. Så hvis ikke det er noen flere spørsmål, så tror jeg faktisk vi runder av seansen. Der sitter folk i Oslo her og kikker på, og det er vi utrolig glad for. Ja. Ikke sant? Det er hyggelig. Oslo. Jeg synes vi skal sende en hilsen til Oslo her. Og så skal vi si takk for oss her fra Bergen. Og nok en gang. Takk vår godeste Hans-Jørgen Brun for at han tok seg tid til å besøke oss her. Det var en fornøyelse. Så tror jeg vi avslutter med en liten applaus. Hva sier dere til det? Hjertelig.